Så løsninga på oppgave 3. A er lik 1,6. B er lik, da er vi på minus 6,4. C er lik 5,4. D er lik, da er vi på minus 3,1. E er lik, da er vi der, den er på 3,-1. F, da er vi på minus 6,0. Og til slutt G, da er vi på minus 4,-4. Håper du fikk det til. Det skal ikke være så fryktelig vanskelig det her.